Den store krigen av Robin og Even. Kom igjen, min herr. Nå må vi opp i fjellene og angripe fienden. Kom! Fortsett å gå. En time senere. Der oppe er basen hans. Der ser du det svarte huset, det er våpenfabrikken. Og det andre huset der, det er lagret. Vi må få tak i bombefly som kan bombe basen hans. Alfa 312011, vi trenger hjelp til å bombe målet vårt. Posisjonen er 3812A67 grader nord. Alfa 312011, dette er bra jobbet, oppdrag utført. Vi drar, jeg og troppen min drar nå nedover fjellet igjen for å slåss mot den andre basen. Det tar vi for hånd, altså med face to face. Nesten nede nå. Ja, her som du ser, ser dette veldig ut som en låve, men dette er hovedkvarteret til fienden vår. Da trenger vi bare å skyte et skudd inn i vinduet, så kommer alle ut, og så blir det full krig. Er dere klare? Jo! Ja, jeg vet at det er en skalla flekk i bakhuet, men se opp, nå kommer den! Vent til alle har kommet ut. Skyt! Vi kan stå her stolte i dag, soldater. Vi har vært med i krigen i Norge, og vi har støttet Norge fra å bli bombet av atombomber. Takk for hjelpen.